Oi. Ok, den er min. Nå viser jeg mye vær. Nei. Kom igjen, Fredrik. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen. Mitt navn er Fredrik Nordavind, og i dag skal vi ta og prøve ut Blitz Game Mode som har kommet ut på Fortnite. Den har vært ute en liten stund. Jeg har jobbet ekstremt masse, så jeg har liksom ikke fått testet den ut. Dette er en game mode for dem noen som ikke har hørt om det her før, eller spilt det selv, eller skjedde det før. Så dette er en game mode som går to ganger fortere. Det er mer loot, det er mer materialer. Alt liksom går så mye fortere, og alt er doblet opp. Du får mye mer av alt. Så det er sånn å bli superspennende. Allerede så har stormen satt seg. Sirkelen er allerede markert opp nå. Vi skal ta og dra til Tilted Towers, Galskapens by, og se hva som sprell som skjer der. Zonen er såpass langt ned, eller sirkelen er såpass langt ned, så zonen kommer til å komme rundt denne her med Fatal Flush Resifty, rundt i alle fall der. Men nok snakk om det, nå tar vi i alle fall og hopper til Tilted Towers. Det er det første matchen jeg spiller i dag, så er litt denne, hva skal jeg si? Morgarussene, egentlig, jeg vet ikke, er det et ord? Bare litt sånn popper denne på, det er et ord som heter morgarussene. Jeg rustet opp i hodet mitt nå. Jeg føler det ut som jeg, sånn som de gjør sånn på Paradise. Når jeg liksom finner opp ord da på TV, så skrev jeg noen hashtag morrarusten. Så skal vi se her nå. Jeg skal ta landepass som jeg alltid bruker på Show of the Line, som jeg får en safe og fin pass på, og det er på det huset her. Sånn, la oss bare ta oss bygge oss ned med en gang. Come on, let's go, nydelig. Og så får vi en pumpe, herlig. For da kan vi ta og switche. Og nå kommer det i alle fall noen her opp her. Oi. Ok, smart shield. Come on. Han her vet jeg er skikkelig keen på å ta med, ass. Skal vi se. Bam. Det er, vet du, sweet. Jeg skjønner ikke hva som skjedde der egentlig, men tydeligvis å bytte. Jeg trykker til dette på to. Ok, jeg trodde den skulle ta og bare reloade pumpa, men det gjør den heller ikke. Ok, men la oss gå. La oss gå inn i action. La oss oppsøke action. Er det vel egentlig mer ordrett? Så da, come on. Jeg skal ikke gå opp her heller. Det liker ikke jeg. Jeg liker heller å... Skal vi se her nå? Let's go. Der er action, vet du. Her er action. Come on. Der var du. Oh yeah, lunchpad, let's go. Åh, en grønn pumpe. Åh, fy flate. Grønnere enn grasset, det er deilig, ass. Det er deilig. Så da, vet du, come on. Nå skal vi i alle fall gå litt crazy opp her i Tilted. Vi har så mye materialer allerede, så vi kan bare gå clean gæren, egentlig. Alright, come on. Spotte folk da. Come on. Jeg søker folk liksom nå, kom igjen da. Vis dere. Jo, nå hørte jeg noen. Der, vet du. Kom an. Ja, du får ikke lov til det der, nei. Der får du ikke lov til. Litt av den unna, kanskje? Litt av den unna. Oi. Det er vel ikke for langt unna der, vel? Det var vel ikke det? Skal vi se, vi kunne jo faktisk ha gjort sånn som det her. Han så ikke meg heller, vet du. Come on, da. Nei. Altså, det er liksom, det skader ikke det som jeg har lyst til å skade, da. Så stikker de etterpå. Kan ikke gjøre det. Der, vet du. Sweet. Vi fikk ikke til å lute av andre heller. Men nå er sånn zone nå. Ok, har vi noen greier da? Jeg så en lunchpad. Han hadde en lunchpad. Skal vi se? Klarer vi å ta... Ah, de har tenkt fort der. Det hater jeg. Men nå er sånn zone. Jeg håper ikke... Jeg tror ikke den skades veldig masse. Jeg tror det er det andre sirkel. Så da gjør vi bare sånn. Der. Sweet. Skaff oss tingene her nå. Ok, let's go. 99. Ok, come on. Let's go. Zonen er ikke så veldig langt unna heller, så det her skal vi klare. Men alt jeg vil ha med meg er... Skal vi se, jeg har ikke noen liv, vet du. Nei, jeg har ikke det heller, vet du. Shit, ass. Come on, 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 come on
Han skjøter til meg, men det går bra. Det går fint. Ah, ikke innenfor denne koppis. Så det der er masse ting. Ok, så jeg tror kanskje ikke jeg hadde hatt nok kopper likevel. Jeg tror ikke det. Yes, nei, men det er jo ganske greit for min del egentlig. Det er jo veldig greit for min del. Så som jeg sa i starten her nå, så er det liksom cirka kjent å komme nedover her, og det gjorde den. Nedover Fatal og over plassen der. Det er jo ganske greit å prøve å ta han her, bare snike oss bak inn egentlig. Ikke veldig... Ja, ok, vet du. Jeg tror kanskje vi tar og prøver på det. Jeg har lyst på litt action. Jeg har lyst på at det går litt fort der. Det er flere, vet du. Det er flere som fighter her også. Så det er litt skummelt. Men også, hallo, dere kjenner meg, folkens, dere kjenner meg. Det skal være skummelt. Du skal ha litt sånne fugler i magen. Hvis ikke jeg har det, så kan jeg ikke offre alt, ass. Kom on. Alright, deilig da, hæ? Oi! Oi. Du har fått et scope da, er du? Kompis. Der ja, med en gang du kjører meg, så er jeg truffet, vet du. Det er det som er liksom det kraften av scoped, ikke sant? Scoped er så bra, den er så kraftig. Det er liksom, det er skummelt hvor kraftig den er, ass. Kom, vi skal prøve å gjøre noe lurt her nå. Det for sjefen her hadde jo selvfølgelig det, og Sandskar. Så hva skjer nå om jeg ønsker å ha denne morsomt, og bruke litt av den her? Ja, den her da. Det er min fordel liksom. Hæ? Hva skjer egentlig da? Det er jeg som vinner selvfølgelig. Så Graten skal jo få lov til å følge med han da. Der vet du, se der ja. Vil du følge med? Nei, greit. Greit. Han er for bak meg. Det vet jeg. Det er jeg sikker på. Men noen inne i zonen. Oi. Ok, den er min. Nå mister jeg mye liv her. Nei. Kom igjen, Fredrik. Nei, ja. 15 liv igjen, og jeg fikk den nye shotgunnen. Å, syke Jesus da. Å, fytte katta. Ryktene sier det at den nye shotgunnen, den skader veldig lite, men rangen på han, altså lengden på han, den er ufattig lang. Ja vel. Spennende, men nå er jeg så super desperat etter liv at jeg vet ikke hva jeg skal si en gang heller. Jeg er så desperat nå. Det er crazy. Altså liksom, hallo, kan ikke være en bandasje eller sånn da? En eller annen plass, kan ikke bare noen bare legge frem en bandasje? Kan ikke jeg prøve å jinxe det i stedet for? Så mister jeg så mye liv. Åh! Hvorfor står du inn her? Hvorfor gjør du det? Åh, crazy! Men uansett, tusen takk til en medkit, kompis, til en medkit. Det der var crazy, hæ? Åh, vi fant bandasja. Wow! Virkelig! Jeg blir seriøst overrasket, ass. Hver eneste dag når jeg spiller det spillet her. Det er ikke en måte på. Jeg vet ikke hvor mye shotgunnen min skadet egentlig. Jeg var mest opptatt egentlig av å se andre ting. Se der da, bygger jeg dem allerede. Det skal jeg få tur. Greit. Jeg er veldig funnet for. Jeg ser det at ballongen er der. La oss ta og lage en liten base på toppen her da. Jeg er egentlig mest personen som liker å rushe. Men vet du hva jeg skal ta og gjøre nå? Nå skal jeg ta og ha, eller få advantage, ass. Nå skal jeg virkelig få advantage. For at som jeg regnet med, så fikk jeg en nøkkelrønsjør. Det var akkurat jeg tenkte jeg skulle få. Så da, hæ? For fy flate loadouten min nå, den er egentlig nesten syk. Den er egentlig veldig, veldig syk. Kom an. Det er fire stykker for det på den lille ringen her nå. Det er ikke mye også. What? Er det innenfor? Er jeg seriøst ikke innenfor? Oh shit, den der skal mye. Oh! What? Den der skal mye. Oh! Det er sykt, ass. Det er sykt at den skal skade så masse.
Come on, digg. Deilig, dere. Vi må fortsette zonen. Vi kan ikke stoppe der, men den zonen her skal ha med oss. Og så er det en annen enn der. Der vet du, deilig. Åh, fy flate, hvor mye ting du hadde. Ok, så før dere kommenterer, ja da, jeg så det at det var en gul skala her, men jeg kan ikke gå tilbake matchen. Zonen var kjempeliten, det var ikke mange folk igjen, så jeg kunne ikke stoppe å ta gul skalaen. Det kunne ikke jeg, for da kunne jeg muligvis dødd, så dere slipper å ikke, dere trenger ikke å kommentere det kommentarfeltet. Vær så snill, jeg skjønner, jeg får ikke til å gå tilbake i matchen som jeg spilte for en uke siden uansett, og plukke den opp. Det går ikke, det er helt umulig. Alright, come on. Jeg har jo ikke noe i livet i det hele tatt, egentlig. Så da må jeg gjøre sånn her. I have to do like this. Jeg trenger bålet. 15. 3 stykker igjen. Flere på stikker der. 3 stykker. Hvor kan det være folk her der? Hva kommer til å bli neste nå? Hva blir liksom neste? Før jeg har funnet liv? Det hører jeg. Ok, da går den bare rundt, da. Da går den bare rundt. Der har vi en. Der har vi en, vet du. Der har vi en. Der, deilig. Ok. Sisten da. Sisten bygger seg opp, han. Sisten bygger seg seriøst opp, han. Ok. Come on. Hva er det der? Vi klarte det! Din stikke landing! Åh, vi flate svarte! Hæ? Jeg prøvde å bruke mine 2 boards som advantage her nå, siden jeg så jeg hadde. For liksom fortsatt være i ringen, for det kommer ikke noen ny sirkel, sant? Du bare går helt inn til jeg møtes, og så er det ikke noe med ringen. Det blir bare spist opp. Men i alle fall, fy flate! Så artig match, ass. Dæven så artig. Så utrolig og ufattelig tøft. Jeg håper i alle fall likte videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så snakkes vi da, i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ha det bra!